Øving 7, oppgave 6H. Der skulle vi i oppgave 6H bruke Excel til å plotte regresjonslinje. Og hvis vi er usikre på hvordan vi lager regresjonslinje i Excel, så kan vi se på en kort video på himolox.no, og det er denne videoen her. Jeg har laget en Excel-fil tilhørende denne oppgaven i øving 7. Og den ser sånn ut. Der har jeg lagt inn areal og pris på leiligheten. Og det er disse tallene vi skal lage et plott og regresjonslinje av. Da markerer vi dem, og så går vi på Insert, og på Insert-tabben så velger vi Scatter, og velger dette alternativet. Da får vi opp den her, og da ser vi at de har allerede plottet disse verdiene her nå, og det vi som gjenstår nå, det er å plotter selve regresjonslinjer og ha på labels på figuren. Og det vi da gjør er bare å trykke og markere figurene, høyreklikke med musa og ta trendline. Trendline så er da defaulten her linjær, og i tillegg så tikker du av at de skal displaye equation on chart, altså regresjonslinje. Vi tikker også av R square value on chart, og det er altså R i andre, altså forklaringsstyrken. Og når vi gjør det, så kommer disse opp, og den kan vi kanskje ta og plassere litt bedre. Kanskje vi skal også ta og lage litt større. Går vi på Home, Boldface og litt større. Ja, det ble veldig stort. Sånn. Da ser vi at dette er ligningen, og dette er i andre. Og da ser vi igjen at vi kan bruke Excel til å sjekke at svaret våre som vi gjorde tidligere oppgaver er riktig. Og det som Excel gjør behind the scenes, det er faktisk det vi gjorde for hånd i oppgaven tidligere, i oppgave 6. Så det betyr at vi forstår hva Excel gjør i bakgrunnen for å komme frem til disse tallene. Så tar vi bare og markerer den her, og går på design, eller var det layout, tror jeg det var. Layout, og da kan vi ta chart title, kan vi ta center, og så kan vi ta for eksempel pris, må vi klikke her, pris vs areal. Kanskje, der kom det. Pris vs areal. Så går vi på access title, og tar da below access, og det her er areal i kvadratmeter, altså M2, det skal da på home, også på font, så tar vi superskrift, da får vi den oppe der. Så går vi igjen, trykker på den, går på layout og tar access title, så ser vertical. Og da kan vi ta her, og her er det areal, nei pris, pris i 1000 nok. Da har vi plottet trendlinja eller regresjonslinja i oppgaven.